Sjans. Det vinkes grønt fra bakre flaggpost. Rødlyset på. Der går starten. Og det i hvert fall en meget, meget god start på Særnål. Og vi ser Jesper Pellief går innover til høyre med en gang og snur seg og ser litt bakover også. Og han ikke først igjen, jo. Det vel Sam Lowe som prøvde seg på inneren, tror jeg. Men det bremsa da for sent og måtte gå for dypt. Og da Pellief i ledelse. Men Særnål sin start var meget, meget bra. Om det... Ja, skal vi se. Det tett opp i gokartsvingen, og vi ser, det Henning som har gjort en litt dårlig start? Bremser fra forbi igjen der, det litt langt hold for meg å se. Ja, det Sam som ligger på andre, det Trym Transett Johansen på tredje, og så det Særnål, og så det vel... Ja, så vi en som må ut i gruset, og... Det veldig, veldig bra. Den holder seg på jula alle sammen, men den var skummel. Vi ser at Pellief har fått seg ordentlig luke. Særnål 2, det Trym Transett Johansen 3, Alexander Særnål 4, Henning Flatberg 5, Lasse Pedersen 6, Langeland 7, Lindberg 8, Liavik oppe på 9, Robin Johansson 10, Kenneth Friberg 11, Jonas Eriksson 12, og det Notøy på en 13. Notøy har da gjort en dårlig start, for vi ser om han kan føre seg opp etter hvert. Ja, da skjønner jeg det, for det Notøy som måtte ut på gresset, og nesten ble kjørt, eller kjørte gjennom han kom ut på banen igjen. Det altså Marius Notøy som startet fra sjette startposisjon. Og vi ser at Pellief han kjører fort fra første runde og har fått deg luke på godt over et sekund nå. Og det om Sam Lowe har noe å sette inn vis-à-vis Jesper Pellief. Pellief som også har vært raskest på samtlige treninger. En meget talentfull fører, bare 17 år gammel. Og passerer nå på 1.07.081. Sam Lowe må opp i 1.07.05. 1.07.06 på Trym. Ja, Trym har bra draget her. Han helt, helt mer eller mindre på bakhjulet til Sam Lowe. Henning også på fjerde, gått opp en plass. Ja, så det en som var utenfor banen i enden av langsida. Vi ser støvskya står. Jeg kan ikke se hvem det var. Og Trym Transett Johansen bremser seg helt opp i ryggen på Sam Lowe inn i gokartsvingen. Vi ser at Sam sliter nå med å holde tempo til Pellief. Det får større og større luke, og det også en fører som går ut i venstren i S-kombinasjon. Vi ser støvskya står der. Ja, så taper Trym litt ut av hårnåla. Vi ser at Henning nå begynner å nærme seg ryggen på Trym. Henning Flatberg på vei oppover. Pellief passerer 1.06 opp i 3. Og Sam et 0.7.8. Så han tappte altså ett sekund der, viser vi Jesper Pellief. Trym Transett Johansen 1.07.76. Henning 1.07.68. Og det vinkes med gul flagg nede i venstre, høyre-venstre kombinasjonen. Pellief inn i gokartsvingen. Opp på bakhjulet for å få flippet lettest mulig over til venstre. Teknisk god fører Jesper Pellief. Veldig, veldig god sykkelkontroll. Ekstremt dyktig god bremsesykkel. Han ser ut i sladd inn i svingene. Og Trym henger godt på Sam Lowe. Nå det helt tett mellom Sam Lowe, Trym Transett Johansen og Henning Flatau. Men vi ser at toget med Pellief foran, det i ferd med å forsvinne. Pellief passerer nok en gang på 1.07 blank. Sam Lowe 1.08 blank. Og 1.08 også på
1-0 til Blank også på Tryn. 1-0-7-59 på Henning Flatau som da tok en et halv sekund der. Og så det noe forbikjøring inn I høyre. Gjennom langsida. Ja, så ser vi at Henning nå har passert Trym. Stemmer ikke det da? Jo. Henning Flatau har passert Trym Transep Johansen. Henning opp på tredje. Henning ser Trym til fjerde. Ja, så ser vi at Trym virkelig tråkker tempo på innbremsingen der og blir litt for sein og taper litt da gjennom svingen. Ja, Trym på hugget nå. Vil ikke la de to foran stikke. På Sandlow Jesper Pellief går ut på langsiden igjen og passerer på nok en 1.06-runde 1.06-7 Sandlow et sekund bak 1.07-7 1.07-4 på flata som tar en ytterligere fire tideler på Sandlow Trym nå til 1.08-8 Ut av høyre-venstre kombinasjonen opp med, mot Gokart-svingen med Pellief. Vi ser at han har veldig god kontroll. Og se på Flatau her, det ikke det? Det det Sam Lowe som hadde blitt forbikjørt og tar tilbake igjen. Neida, det Henning Flatau som oppe på andre. Henning Flatau bremser seg forbi Sam Lowe inn I Gokart-svingen. Nå på vei inn I høyfartsvenstre. Sam og Henning har jo hatt mange tøffe fighter gjennom denne sesongen. Vi ser at Henning henter litt mer høyde, kjører litt annet spor enn Sam Lowe. Ut på startmål langsiden. Og Sam Lowe I ledelse, unnskyld Jesper Pellief I ledelse. Leder nå med 5,4 sekunder, kjører en ny 1.06-runde. 1.06-9. Henning Flatau 1.07-4. Sam Lowe mot I 1.08-1. Trym Transep Johansen 1.07-95. Christer Langeland nå 5. Alexander Sam Lowe 6. Fredrik Lindberg 7. Jonny Liavik 8. Robin Johansson 9. Og Jonas Eriksson 10. Og Pellief inn I gokart-svingen igjen. Har full kontroll på dette reset. Hardt. Sam Lowe har stengt seg nå. Sam Lowe skal holdes bak. Sam Lowe han har nok andre tanker. Han vil og skal og ønsker å komme seg fram og forbi Henning Flatau igjen. Men det klart Sam Lowe han vet også at det bare to poeng som skiller dem I sammendraget. 1.07-1 nå på Pellief, 1.07-6 på Flatau, 1.07-9 på Sam Lowe, 1.07-9 også på Trym. Ja, det en stabil god kjøring på det fremste her. Ikke store variasjoner på rundetidene. Nå vi utpasserte på en åttende. Så har Henning kjørt veldig bra denne halve runden her nå, for nå ser vi at han har fått enda noen, mer, noen flere meter til Sam Lowe, men Sam Lowe en tøffing på innbremsing, tok litt inn I bokarten, men så ser vi at han taper litt ut igjen. Pellief inn I høyfartsvenstre. Perfekte spor, kjører veldig mykt og fint, det samme må vi absolutt kunne si om både Henning Flatau, Sam Lowe og Trym Transep Johansen. Og Pellief ut på startmål langsiden. Passerer nok en gang til 1-0, lav 0-7-runde. Og leder nå med 6 sekunder til Henning Flatau som nummer 2. Henning Flatau 1.07-63 og Sam Lowe 1.07-69 og Trym samme tempo 1.07-67. Christer Langeland 1.08-1. Alexander Sernhold 1.08-1 også han Fredrik Lindberg 1.08-4 Jonny Liavik på 8 1.09-5 Pellief ut av gokart-svingen 1.09-5 Sernhold har ikke klart å ta noe
bruke det som motivasjon. Christer Langeland jo også i ferd med å gjøre et meget, meget godt rest da. Ligger på fin femteplass med beste rundetid på 1.07,7, og det ikke dårlig, og en relativt urutinert fører. Christer Langeland skal nok høre mye om i årene fremover. Og Jesper Pellier får nå 6,3 sekunder forsprang til Henning Flatau. Opp mot Gokart-svingen igjen med Pellier. Han må holde tempo oppe hvis det ikke vil Trym Transøtt Johansen være i ryggen på Sam Lowe på et lite øyeblikk. Det seks runder igjen å kjøre når de passerer mål nå, så det mer enn nok tid for Trym til å kunne blande seg inn her. Nå være med å fighte om en pallplass. Pellier passerer nok en gang. 1.07,4. Og da har det blitt 6,5 sekunder til Henning. 1.07,4 på Pellier, 1.07,6 på Flatau, Sam Lowe 1.08,1. Og Trym tar inn på ytterligere 3-4 tideler på Sam Lowe. Trym kjører 1.07,8. Så passerer Alexander Sernhold Christer Langeland. Alexander Sernhold da opp på femte, henviser Christer Langeland til sjette. Pellier inn i hornåla. Og folkens, legg også merke til stabiliteten i disse syklene, spesielt ut på langsida. Det ganske så store forskjeller. De beste flinkest til å sette opp sykkelen, og flinkest til å velge sporet, og kan være tidligst mulig på gassen uten at sykkelen begynner å logre og spinne og slenge for mye. Og Sam Lowe, han taper vis-a-vis i Flatau nå. Pellier 1.07,5, 1.07,6 på Flatau, 1.08,2 på Sam Lowe. Og Trym også gjør en litt dårligere runde nå, 1.08,3, tar ikke inn noe der. Men så er det 1.08,5, 1.08,2 på Langeland på sjette. Med 7 Fredrik Lindberg, 8 Jon Eliavik, 9 Robin Johansson og 10 Marius Notøy. Og Pellier inn i hornåla. Pellier inn i høyfartsvingen i det Flatau går inn i hornåla, og Trym prøver å bremse så seint som overhodet mulig. Han ser en mulighet, han inspirert nå, han ser at han tar inn litt grann og viser Sam Lowe. Men Sam Lowe også en ordentlig fighter. Pellier passerer nok en gang 1.07,4, 1.07,68 på Flatau. Det betyr at det 6,8 nå i favor Pellier. Sam Lowe 1.08 blank, og 1.08 blank også på Trym. Et sekund som skiller Sam Lowe og Trym Transøtt Johansen. Og det bare tre runder igjen nå ved neste passering. Marius Notøy passerte der på 9. på 1.09 blank. Ja, nå Trym nærmere Sam Lowe. Det blir litt misvisende i innbremsingen der. Det vel kanskje rundt et sekund nå som det var i foregående passering også. Og Pellier gjennom høyfarts høyre svinge. Som har som målsetning å bli svensk mester i år. Passerer på 1.07,5. Og Flatau passerer på 1.07,78. Sam Lowe 1.08,2. 1.07,67 nå på Trym. Da Trym på hugget. Da øyner han en mulighet til å kunne snike til seg denne tredjeplassen. Men da må du stå på helt inn nå, Trym. Bremser han litt
for sent igjen med langsida og taper noen meter ut igjen. Og Pelef ned I svakken I det Flatau går inn I go-kart-svingen. Som Trym har klart å ta inn noe mer tappte litt på innbremsingen sin gjennom langsida og Jesper Pellet ut på start mål langsiden nok en gang da det to runder igjen å kjøre Pellet 1.07.7 1.07.9 på Flatau 1.07.8 på Sandlow 1.08.5 nå på Trym Ja, helt klart Trym han må ikke bli overivrig Men sånn det Skal man klare å ta igjen Det forspranget som Sandlow har der Så må eventuelt Trym satse litt ekstra Men Veldig, veldig liten balansegang Da mellom å ta I litt ekstra Og eventuelt ikke komme til mål Og det vet Trym alt om, og det ser nå ut som han har gitt opp fighten om å ta igjen Sandlow. Han har tapt relativt mange meter på denne runde. Jesper Pellet I ensom majestet. Litt start mot langsiden. Da gikk Langeland forbi Sernold igjen, opp en plass med Langeland. Da han oppe på femte. Og Jesper Pellet passerer 1.07.6, 1.08 blank på Henning, 1.08 blank, 1.07.95 også på Sernold, og 1.09 nå på Trym Transtvedt Johansen. Og så bremser Sernold seg forbi Langeland igjen. Ja, den har et artig res. Som det skal være, det da man utvikler seg med å ligge og fighte med andre førere. Og Jesper Pellet har nå blitt en varme fører, men det har ikke noe å si for Pellet, som ikke tappet noe på det. Om han så skulle tappe litt, spiller det ingen rolle. Han leder jo med hele 7,7 sekunder ved foregående passering, og nå det målflagg, folkens. Så gi Jesper Pellet en velfortjent applaus når han nå kjører gjennom storsvingen og ut på langsida. Gratulerer, så skal vel få en bakhjulsoppvisning. Det standard varemerke til Jesper Pellet. Og nummer to I dagens res, Henning Flatau. Tre blir Sandlow, og da blir Trym Transtvedt Johansen nummer fire. Og nummer fem blir Alexander Sernold, og Christer Langland blir da nummer seks. Fredrik Lindberg blir 7 og Jonny Liavik blir 8 og da blir Robin Johansson 9 og Marius Nordtøy blir 10 11 blir Jonas Eriksson 12 Henrik Larsson 13 Jor Rydegren 14 blir Kenneth Friberg ja, jeg vil si en meget, meget sterk kjøring på Jesper Pellet og Henning Flatau Sandlow og Trym Transtvedt Johansen gjorde hva de kunne for å lage match men denne gangen var Pellet litt for sterk men vi får se, det et res til senere I dag jeg minner om at det premieutdeling raskest mulig oppe ved seremoniplassen så til teampersonell få førerne opp til prisutdeling umiddelbart oppe ved seremoniplassen så vær så snill Gå litt raskt mulig, så vi ikke får noen forsinkelser I programmet.